Hei, hva skjer? Alexio! You're in Siren House! Ipe! Den er ganske min. Alexio! Alexio! Den er så snill. Nei, da plutselig. Skal du ikke se noe? Jeg er den største fan! Sebastian, 61, jeg kan ta en titt. Adexio! Du, jeg er din største fan! Jeg er din største fan! Jeg er din største fan! Ja, jeg tror bare jeg har det nå. Men Adexio! Hallo!